velkommen. Er det du som skal på omvisning? Så hyggelig. Jeg heter Julie, og jeg er stipp. Bare bli med meg. Dette er lobbyen. Her har vi biljardbord og kaffebar og masse brettspill. Vanligvis er det mye mer liv og røre, men akkurat nå er alle undervisning. Så jeg tenkte vi kunne stikke innom filmklasserommet. Scene 221, take aim. Ja, da skjønte vi det. Hei, Fredrik! Ja, hei! Hva driver dere med? Jo, akkurat nå så driver vi med settprosedyrer, hvordan man skal jobbe på et filmsett. Det er det vi lærer litt om da. Hva gjør du når du ikke er på sett? Da er vi gjerne kanskje her. Og lære litt om hvordan bygge opp en historie, lage manus, og i det hele tatt hvordan en filmproduksjon blir til, før vi går ut og filmer og kommer tilbake og klipper sammen de beste filmene. Dette er spilldesign-klasserommet. Hva gjør dere her, Stang? Her lager vi spill. Vi spiller spill, fortrinnsvis våre egne, og hvis du har lyst til å finne ut hva som skjer liksom behind the scenes på et spill, og lage noen fete ting, så er dette stedet for deg. I Funkisen her er vi nesten alle klasserommene. Vi har radiostudio, fotostudio, TV-klasserom med også et eget studio, og så har vi blackbox til skuespillerne. Kom, skal vi sjekke det ut. Du hører på Kanal 1. Din stemme i Drammen. Ja, folkens, i dag i studio i dag så skal vi prate litt om sommerjobber. Sommerjobber. Og drømmejobber. Ja, kom inn, ja, selvfølgelig. Skal vi få være det jeg driver med? Du, nå har vi akkurat startet sendingen, for på radiolinja på Danmark så har vi jo egen radiokanal. Ja, sender 20 timer i uka med radio. Dette er dagens gjeng som akkurat har startet sendingen. Mm. Flinke. Vi skal snakke om sommerjobber. Jeg hadde en veldig dårlig sommerjobb i denne sommeren her. Og i tillegg til å lage radio, så får du også utvikle dine egne podcaster, lage radiodokumentar og reportasjer. Det ser kjempegøy ut. Ja, det er gøy. Ja, men det er faktisk ganske fin sjekkelig. Dette er fotostudio. Nå holder vi på med å ta bilder til en oppgave. Linjen Foto og Zoom driver både med foto og med sosiale medier. Dette er manus- og skriveverkstedet sitt klasserom. Hei! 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 Hva gjør dere her? Velkommen hit. Vi driver nå og analyserer en film vi har sett. For det meste gjennom året her sånn, så skriver vi og leser. Og akkurat nå arbeider vi med filmmanus. Her på skolen så får du både frokost, lunsj, middag og kveldsmat i spisesalen. Hallo! Hei! Vi har en liten omvisning i dag. Dette er mine medstipper, Anne og Sivert. Kan dere forklare hva en stipp er? En stipp er en person som gikk her enten i fjor eller et år tidligere, som setter opp aktiviteter og sørger for at alle elevene har det bra. Litt sånn sosialarbeider uten sosialarbeidertrening. Hva er det dere husker best fra i fjor? Hva er det deres favorittminne? Det var masse gøy som skjedde, men mange store ting også. Vi dro til India, hadde 24 timer live. Kan du forklare hva 24 timer live er for noe? Det er en veldedighetsaksjon hvor vi er live i 24 timer på Facebook, YouTube og andre plattformer, hvor vi samler penger til solidaritetsprosjektet vårt i India. Hele skolen går sammen for å lage et sånt show da, for å gjøre at folk har lyst til å vipse India.
eller LIMS da, ikke hele India. Men LIMS, den skolen vi støtter. Ja. Ja. Det var jo drike. Vi klarte å samle sjukt mye penger. Ja. Husker du hvor mye ble det? 10.000, var det det? Ja, det var, det var helt sjukt. Det var så gøy når vi fant seg det den morgenen. Alle hadde vært våkne i 24 timer, og liksom, energinivået var helt der oppe. Det var så gøy. Så gøy. Men ja, for dere gikk jo begge TV i fjor. Ja. Så dere fikk jo vært med å filme litt av sendingen, og det er ganske kult. Men hva, kan du huske noe... Jeg hørte dere gjorde mye gøy på TV-fjord. Ja, i fjor så dro vi jo til Oslo, og så fikk vi se studioet til TV2. Så var man med og var tilskuere på scenekveld. Det var jo veldig gøy. Men i år da, hvilken linje går dere? Nå går jeg skuespill. Og jeg går fortsatt TV. Ja. Si litt om hvor bra TV var. Ja, det var veldig. Men kanskje du kan bli med deg, eller dere, til klassen deres, så du får se litt hva dere driver med. Ja, bare bli med. Du kan bli med til TV-klassen. Ja, her er vi da i TV-klasserommet. Her ser du da regi som driver en gjennomkjøring av en TV-sending. Du kan se regi og bildmiks og alle som sitter her og øver seg inn. Så da skal vi kan gå og se på TV-studio. Bare bli med meg. Ines, hva ditt sånn spirit animal? Ja. Ja. Unnskyld at jeg forstyrrer nå, men vi på en liten sånn omvisning. Hallo! Ja, dette da TV-studio. Her har vi litt sånn forskjellige kameraer og pulter for programlederen og sånne ting. Og her øver vi jo på TV-sendinger, og vi har TV-sendinger som for eksempel julesendingen rundt jul. Kommer da å sende inn i spisesalen for resten av skolen. Ja, unnskyld at jeg forstyrret det da. Jeg må gå videre. Ha det bra! Ha det! Så, hva ditt spirit animal? Ja, sånn. Da kan Anne vise deg skuespill. Hei, da skal vi videre til Black Box. Her har vi alle skuespillfagene våre. Det viktigste grunnen til at jeg er syk, tror jeg er at jeg er 44 år. Dette er Black Box. Nå holder Romy på å øve til en monologforestilling vi har om to uker. Så her holder vi på hele tiden i skuespill. Vi har auditorium med scene til forestillinger, og så kommer det store kapper, og så har vi kostymelager, og det er veldig gøy. Så forestilling om to uker, vi gleder oss veldig, ikke sant? Ja. Det beste med å gå på folkehøyskole er at du får bo sammen med alle de andre elevene du går med. Her bor Elise Ingeberg. La oss stikke innom. Hei, Elise! Hallo! Får vi lov til å se rommet ditt? Selvfølgelig. Kom inn. Vi har altså da våre egne pulter og en egen seng og et skap du har klær i. Vi har også en tavle som vi kan velge å pynte med hva vi vil selv. Så jeg har tatt med bilder og litt sånn lyslenke for å gjøre det veldig hjemmekoselig. Så ja, det er så fint. Og jeg ser Ingeborg har tatt med planter også. Ja. Hvordan er det å bo med en romkamerat som du ikke kjente fra før? Det er litt skummelt i starten, men det blir jo som regel litt sånn bli kjent ting, og så er man veldig godt kjent nå. Ja, for dere kommer godt overens, eller? Ja, vi er jo bestevenner, så det er veldig koselig. Altså bra. Thea pleier å si... Ikonisk. Ja, ta vekk det siste delen. Ikon? Ikon. En kniv og en pistol og en... Våpen? Dette er peistua. Her pleier vi å spille spill og henge på kveldene. Så tusen takk for at du kom på besøk. Jeg håper virkelig du søker, for det kommer til å bli det beste året i ditt liv. Ha det godt!